Hei sann, det er Ragnhild her. I dag så våkna jeg mye tidligere enn vanligvis pleier å gjøre. Jeg hadde hatt en veldig god natts søvn for en gangs skyld, og sto opp til fantastisk vær. Og fikk plutselig en tanke i hodet som jeg ikke har hatt på mange, mange år. At jeg må komme meg ut, jeg må bare ta meg en løpetur på morgenen av alle ting. Og alt var akkurat som valgt å line opp for meg. Det var som bare å ta på seg klærne. Halvparten av familien lå fortsatt og sov, og bare komme seg ut. Og det var helt, helt fantastisk. Det var bare meg alene på stranden, og lyden av bølger og fugler og lyden av vinden, for det er liksom en del vind her, og det var helt sånn magisk egentlig. Men jeg var ikke helt sånn i superform, så jeg måtte gå en del, det ble ikke bare løping. Smak på det akkurat jeg sa nå. Hadde jeg en god tur, eller hadde jeg ikke? Det som slo meg når jeg var ute og løp nemlig, var den enorme betydning av det bitte lille ordet på tre bokstaver menn har å si. Ordet menn, enten om i forhold til oss selv, hvordan vi selv opplever en situasjon, og ikke minst hvordan den oppleves av andre. Tenk på det. Hvis noen spør deg, hvordan har du det? Og så svarer du, jeg har det kjempebra, men jeg har litt vondt i halsen. Signaliserer du da at du har det bra, eller signaliserer du at du er litt syk? Eller hvis noen spør, har du hatt en fin weekend, hotellweekend, bare dere to alene i Stockholm? Og svaret er, ja, det var suverent, men frokosten var ikke så veldig bra. Hva er det du da forteller? Og bare for morohetens skyld, bare ta vri helt på det. Tenk deg nå at, eller egentlig er det sant å for så vidt, at dette mennet, det sier jo en sannhet. Det er faktisk sant at jeg ikke kunne løpe hele veien, orka ikke, og faktisk gikk store deler av veien. Det er helt sant. Det er sant at den der frokosten kanskje ikke var den beste, og det er sant at du faktisk har litt vondt i halsen. La oss si at denne sannheten var hele sannheten. Så i stedet for å si ja, men, når noen spør, hadde du en bra løpetur i dag? Så jeg svarer, nei, fordi jeg klarte ikke å løpe hele veien. Hadde du en bra weekend på hotell? Nei, fordi frokosten var ikke noe særlig. Du, hvordan går det med deg? Jeg er ikke så bra, jeg har litt vondt i halsen. Hva skjer da med hele opplevelsen? Hele det du prøver å si. For plutselig er det som egentlig var kjempebra, ikke bra i det hele tatt. Tre bokstaver som endrer alt. Så en liten sånn utfordring, og jeg tar den selv, for jeg vet at ordet menn, det sniker seg inn automatisk uten at jeg engang reflekterer over det til vanlig. Det var nok bare denne løpeturen som gjorde det. Men hva om neste gang når du blir spurt, uansett hva det gjelder, dropper ut det mennet, med mindre det mennet er helt vesentlig for historien, og ser hvilken effekt det har på deg, og på de som mottar den. Ha en god dag!